Ja, hvor lenge var Adam i Paris, eller Arel i Paradis? Eller hvor lenge var det oppholdsvær i Stavanger? Ikke lenge. Det var 2 dager, i hvert fall det siste da. Akkurat når det gjelder Adam, så vet jeg ikke om jeg har vært i Paradis i en drøy uke nå med. Det regner i Stavanger. Det regner i Stavanger. Det er helt typisk, og det er helt fullstendig uønsket. If you don't have any art, you're pretty much lost.